Hei, velkommen til Økonominyheten. I dag blir det blant annet teknisk analyse av Frontline og Aker Solutions. I tillegg skal vi som vanlig se på Statoil Hydro, indeksene og brentoljen. Aller først skal vi reise om utviklingen på Oslo Børs, og børsen stiger markert i dag. Det to aksjer som utmerker seg spesielt positivt. Det DNB Nord og DNO. Det skal vi komme tilbake til. Først litt om totalbildet. Ja, det som du sier, det en ganske ålreit dag på Oslo Børs. Nå har vi hatt liksom et par slitsomme dager. Men om dette her permanent, eller om det bare en sånn liten hiccup etter et par litt slitsomme dager, det litt for tidlig å si enda. Det ikke noe veien for at det kan fortsette ned igjen i neste uke. Og vi har jo, blant annet så har vi en kar, en amerikaner, tror jeg vel, Mark Faber, Dr. Doom. Han sier at han tror at børsene kan falle 20%. Og at mesteparten, altså det tatt ut allerede, den oppgangen som skulle komme. Og han var jo ganske tidlig ute. I løpet av 2009. Ja, og han var jo ganske tidlig ute i våres, og sa at han trodde på et børsrally etter alle disse stimulansepakkene. Og det fikk han rett i. Opp 55% opp 55%. Og nå mener han da at det kan være en tid for en korreksjon. Og det mange som hører på han. Og bakgrunnen for det vel blant annet at han mener at dollaren er oversolgt, at han mener at dollaren skal styrke seg igjen. En konsekvens av det blir at aksjemarkedene vil svekke seg, at de kan falle inn til 20%, og at også gullprisen da skal korrigere litt tilbake igjen ned mot sånn rundt $920, var det vel han anslo, hvis jeg ikke husker helt feil. Jo, det stemmer det. Det en sammenheng mellom råvarer og dollar, og når råvarene stiger, så svekker dollaren seg omvendt. Og nå mener han at som du sier, så dollaren oversolgt, og at dollaren skal styrke seg. Det har jeg ikke noen forutsetning for å mene noe om, tror jeg, men folk lytter til hva han sier, og han har hatt rett tidligere, og han er en dyktig person. Slik at man legger merke til det, altså. Sånn, på Oslo Børs så er det sånn ja, det er opp, det store bildet er vel opp, men det er litt blandet. DNB Nord opp 8% i dag, i går var den opp 4-5%. Kanskje litt grann uforståelig, men det som kan være forklaringen på det er at De meldte jo tidligere i dag, altså det startet jo den morgenen med at DNB Nord annonserte da at de vil hente inn 14 milliarder kroner gjennom en emisjon. Ja, og det som man da... Og dette har vi jo ventet på. Ja, det er ikke noen nyhet. Det er ikke, det har vært spekulert i det helt siden i fjor at selskapet trengte 15 milliarder kroner i ny kapital. Og det er ikke så veldig, veldig vanskelig å regne seg frem til det heller, altså hvor mye selskapet trenger. Selskapet har en kjernekapital på litt, altså det er jo DNB Nord Bank, ikke sant? Også er det DNB Nord Bank-konsernet, også er det DNB Nord-konsernet. Og disse tre enhetene sitter da med litt forskjellig kjernekapital og kjernekapitaldekning. Men hvis du tar konsernet og tar utgangspunkt i de nye kravene som ligger i Basel 2-reglementet fra EU, så trenger DNB Nord-konsernet å ha en kjernekapital på 90 milliarder kroner for å komme opp til kravet på 8% kjernekapitaldekning. Kjernekapitalen er egenkapitalen minus goodwill og et par andre sånne småting. Og for å komme opp dit så trengte selskapet minimum 10 milliarder. Og så har du da noen små, altså du har datterselskaper og så, som vi sa, bank og bankkonsernet. Så for å komme opp på over 8% så trenger selskapet 14 milliarder. Hverken mer eller mindre. Altså, hadde det vært noe særlig mindre, så hadde det faktisk blitt litt for lite. Men nå kommer banken til å tjene brukbart med penger også i tredje og fjerde kvartal, sannsynligvis. Slik at med da det resultatet som de får i tredje og fjerde kvartal, pluss 14 milliarder, så vil de være på god. Så vil de være på rette siden med en brukbar margin. For med noen forutsetninger så kommer det vel opp i overkant av 11%, gjør det ikke? På kjernekapitaldekningen? Ja, det kommer litt an på hvordan du regner det, men altså, hvis du sier 90 milliarder og tar utgangspunkt i Basel 2, så 90 milliarder er kravet på 8%. Men så er det da mange forskjellige måter å regne på her, ikke sant? Skal du ta inn forsikring inn i det her, så løfter det kjernekapitaldekningen. For eksempel, men jeg tror ikke det er riktig. Svenske regler tilsier det, at du kan gjøre det. Og hadde de gjort det, så hadde de vært over 10% allerede nå. Men det er jo ikke derfor, altså, det er jo sannsynlig, hadde det vært riktig. Og i forhold til Basel 2, så hadde det ikke vært behov for en så stor emisjon. Men en annen ting er jo det at selskapet vil tilbake til å kunne utbetale utbytte.
Nå har vi holdt tilbake utbytte, ikke sant, for at vi skal få ha mest mulig resultater for å kunne bygge opp kjernekapitalen, for å kunne da være mer sikker. Og et annet element jo at, at DNB Nord har en kreditrating AA-, som siste steget før de ramler ned på nivå 2, som A+. Slik at det også sannsynligvis et element her. Kanskje hadde de ligget og vippet, ikke sant? At de kanskje risikerte å ramle ned på neste nivå, og det ikke noe fordel for en bank som, som trenger å være kreditverdig ute i markedet. Det har med innlån, ikke sant, og betingelser å gjøre, og det jo kreditratingen har jo alt å si for en bank, og en bank som DNB Nord skal jo være kreditratet på nivå 1. Mm. Men vi vet jo ingenting om hva kursen i emisjonen blir satt til. Nei, og det blir jo litt spennende, og sånn sett så kan du si at den oppgangen som har vært på børsen nå de siste par dagene er jo bra for settingen av emisjonskursen. Fordi at det betyr jo da at man kan legge emisjonskursen, og at man ikke trenger å utsette så mange aksjer for å få inn like mye penger. Og du kan si som så, at hadde de gjort en emisjon her for et halvt år siden, for eksempel, så hadde de kanskje måtte ha utstedt dobbelt så mange aksjer for å få inn like mye penger. Slik at det er vel et sånn gunstig tidspunkt, og et mer gunstig tidspunkt for bankene å hente penger nå, enn for eksempel sånn som Nordea gjorde i februar. Men om det har noe å si for oppgangen, det vet jeg ikke. Jeg synes det er egentlig virkelig litt rart at den stiger. Og ja, for det er jo litt merkelig at aksjen stiger såpass kraftig. Så mye, altså 8% etter at de sier at de vil hente inn 14 milliarder kroner, ser vi på banksektoren ellers i dag, så er jo den ned i resten av Europa. Vi hadde Nomura Holdings fra Asia som meldte tidligere i dag at de skal hente inn penger. De skal hente inn noe sånt som 5,6 milliarder dollar gjennom å selge nye aksjer. Den aksjen ble jo sendt rett ned rundt 17-18%, men det er altså ikke tilfelle for DNB Nord. Nei, det har det vært prist inn en rabatt her på en måte? Ja, ikke sant? Det kan ha vært prist inn en liten rabatt, fordi at markedet har sett at banken er ikke så sikker og så kreditverdig som man burde være. Og så har du jo det elementet at når du henter inn 14 milliarder, så øker jo, skal jo verdien på selskapet også øke med 14 milliarder. Og selskapet har jo, jeg tror det er 1,33 milliarder aksjer i omløp i DNB Nord. Så det blir på en måte bare en øvelse. 14 milliarder delt på 1,3 eller 1,4, da, ikke sant? Så har du omtrent hvor mye mer aksjen blir verdt i kroner og ører etter emisjonen.